Det er flere år siden jeg har vært filma på Gruben, så jeg fant ut at jeg skulle ta meg en liten rundtur. Det blir noe mest ut av gamle Gruben, Kariåsen og dem og sånne områder får vente litt senere. Det er lørdag formiddag, så det er stille og rolig, mye trafikk. Okay.